Hei og velkommen til en ny Clash Royale video der jeg testes deres dekk. Og i dag så skal vi teste dekket til Tim. Og Tims dekk består av kjempe, det står av villsvinritter, musketer, sepp, ildkule, inferno, tårn, nisse og vakyr. Så la oss hoppe rett inn i kampen. Lykke til er en fast ting jeg pleier å gjøre. Nå begynner vi med nisse og hoggridde, tenker jeg. Fordi han har allerede brukt en... Skal vi se om vi klarer å bare gjøre noe spennende. Nei, det gjør vi ikke. Det gjør veldig lite damage. Han har levelet opp det her ganske bra. Men vi prøver å attacke venstre tårn. Han sparer opp til noe spesielt. Jeg tror vi skal ta og bruke bare ildkule for å få bort denne der. Der kommer baby dragon. Det som er kjedelig, det er at nå har jeg ingenting som kan ta og defende denne baby dragon, eller ta denne baby dragon der, enn å prøve å bruke zap. Nei, han får sannsynligvis nesten ned min venstre tårn, så dette her er litt kjedelig. Han kjører nok en gang en sånn pumpe. Jeg er litt usikker hva jeg skal gjøre. Vil dere bruke infernetårn etterpå, fordi den skal avlede tingetang. La oss bare spare opp litt poeng til, for jeg kan gjøre noe damage. Sånn. Skal vi se hva han gjør. Jeg tror vi setter musketer bak. Og... skal vi se. Klarer vi å... Nei, det gjør vi ikke. Dette var ikke så en enorm bra ting. Jeg kommer til å tape rått. Men det er greit. Jeg har ikke gjort den eneste damage på han nesten. Han har to sånne pumper nå. Det vil si at jeg ligger ganske dårlig an. Det gjør jeg. Men får jeg i hvert fall... han kommer til å legge ut noen veldig mye nå. Resten er litt kjedelig. Der kom så klart den. Den måtte komme i spawnet mitt, ja. Skal vi se om vi klarer å bare... kjøre ned der. Nei. Inferno tårn, vær så god. Nå driver han og virkelig... at det som er så kjedelig med dette her, jeg føler at jeg klarer ikke å spille dette dekket uansett. Men... jeg føler i hvert fall at dette her er en... sikkert bra dekk. Men... jeg har ikke noe sånn kan defende dette her ganske... jeg har ingenting som kan defende dette her. Det gjør at... at jeg føler at jeg ikke har så veldig mye. Det måtte være... så jeg har ingenting som kan ta ut ting han. Så, sånn var det. Sånn var det. Bra spilt fra min... bra spilt. Det var en skikkelig, skikkelig dårlig runde. Så la oss teste neste dekk. Jeg klarte ikke å spille det. Jeg følte at jeg ikke hadde så veldig mye som kunne ta ut de tingene der. Men nå er ikke jeg noe god i Clash Royale. Så la oss prøve neste dekk som kommer fra Lucas. Og det dekket består av mye som Lake Horde, Zap, Prins, Piler, Bomber, Heks og Raseri og Kjempe. Så la oss prøve å vinne den gangen her. Jeg er litt usikker hvordan vi skal gjøre dette her, man tror. Ok, han... så lenge jeg får... ok, vi kan gjøre sånn. Bare for å få ut noe. Hans Zepto er jo mer sterkere min, da. Den, jeg ser ikke helt den, men det er sikkert fordi han har levelet opp den en del mye bedre enn det jeg har gjort. La oss bare lade opp, sånn. Skal vi
se hva han, hva planen hans er nå. Skal vi se, hvis vi da setter ut den der. Nå bytter den, og så kan vi... Nei, den dør! Heksen dør! Ah. Stakkare heks! Så vi kan bare prøve å zappe de der, selv om jeg gjør ingen zappe damage. Det er helt lov, det. Skal vi sjekke om vi får lov å... Ja, han har lov å bruke zappe. Han har sannsynligvis levelet opp det mye bedre enn det jeg har gjort. Det må han ha gjort, fordi min zappe er jo... Ja, veldig lav. Men sånn er det. Skal vi ta og... kjøre en angrep på venstre side, kanskje. Slik at han kan... Nei, der kommer så klart det der. Det er greit, det. Kan vi like godt bare... sette ut litt tingetang på... Spørsmålet er... Hvorfor tåler de så ekstremt mye? Jeg har ikke lyst til at heksen min skal dø. Ja, der døde jo heksen min, så klart. Ok, vi setter ut den der. Han får jo ut min... han får ut, så klart, tårnet på venstre side. Håper jeg han føler seg flink. Fordi det irriterer meg. Det er 26 sekunder igjen. Jeg har ikke noe sjans å komme bort til dette andre tårnet. Så dette her blir en dobbelt tap på mine vegne, så det er bare bra spilt. Så, sånn er det. Man kan ikke alltid ha flaks. Så da ser dere, jeg er ikke så veldig, veldig flink med å spille Clash Royale. Derfor spiller jeg for å bare ha det gøy og teste dekket deres. Det gjør også litt at når jeg spiller annen dekk enn mitt, så blir det litt vanskelig, fordi jeg er jo ikke vant med den taktikken. Men, uansett, det er morsomt, synes jeg. Det er morsomt å drite seg ut, det er morsomt å feile. Og så klart, det er mye lettere å se i etterkant hva jeg kunne gjort det bedre. Men jeg avslutter denne episoden her for i dag. Jeg håper dere likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, ta og like videoen, eller hashtag tommel opp, som jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet til nye dekk jeg kan bruke, og gjerne gi meg tips og triks med det dekket du sender meg. Og har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det, fordi da kan du bli en del av Linselyser. Så snakkes vi til en ny episode. Ha det bra!